Reinsdyret og den avlyste påsken. Et tomt påskefjell? Hvor er alle menneskene som skal stå på langrenn? Covid-19. Åh, jeg skulle ønske vi kunne gå ut. Åh, tenk den som kunne være på fjellet. Covid-19. Rolf gikk langt, enda lenger, og han gikk lengre enn langt. Hjemmekarantene er kjipt, men nødvendig. Jeg vil i barnehagen! Åh, se! Kan jeg få sitte på? Ja, selvfølgelig. Vaksine, her kommer vi! Ikke i Russland. Ikke i Afrika. Ikke i Australia. Hvor er den vaksina? Vi finner den jo ikke. Men kanskje vi kan prøve Brasil. Det er et stort land. Ja, god idé. Yes, vi fant vaksina. Neste år. Her er det fullt av mennesker. Overalt.